Er det en stolt kaptein som sitter her nå? Ja, i dag er jeg jævla stolt. Det var ikke noen fantastisk kamp, men vi står på, vi fighter og slåss, og vi ser det som et lag. Det var, vi kommer hit og vi gjør jobben, og det er veldig, veldig fornøyd med. Slag og de går ut i 100. Ja, det var et voldsomt trøkk og voldsomt tempo fra start, så det var mange harde, tette dueller, men etter hvert så klarer vi å få kontroll på kampen og få de målene vi trenger. Og, vi står på og fighter, det er fantastisk. Er det vanskelig å få satt noe spill når det blir sånn tempo som det er i starten? Ja, det blir mye dueller, mye kriging, og det blir en sånn type kamp. De er ekstremt tent og har med seg med publikum, men jeg synes vi står jævlig godt. Vi står godt i duellene, vi tar fighten, og i dag er det viktigste, og da vet vi at da får vi mulighetene. Og når vi setter dem også, så kan det ikke bli bedre. Og så fikk de mål. Hva tenkte du da? Nei, jeg tenkte at det forandret ikke så voldsomt mye. Vi måtte i hvert fall ha to mål uansett, og det hjalp uansett om den skårte først. Så skårer jeg pålegget så lenge etter, og vi er inne i kampen, og da får jeg veldig trua på det. Da får jeg en god følelse av at det her kan vi klare. Og så ser vi på både andre og tredje målet at vi trykker opp med mye folk i feltet, og det er det som gjør at vi skårer også? Ja, vi kommer tungt inn i boks, og det var et av områdene vi hadde satt fokus på før kampen. Vi skulle være mye folk inn i boks, og Mike er flink og ligger rundt og lukter der ballen kommer, og ufattelig deilig å se at ballen går inn der to ganger. Og nå bør Molde være litt bekymret på søndag også? Ja, vi gleder oss veldig til den kampen. Der kommer vi, så slår vi unna ifra, og vi er i bra form, så jeg tror det kan bli en artig kamp.